It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, it's 100 degrees. I got one foot out the door, where are my keys? Cause I gotta leave, yeah, in the back of the cab. I tipped the driver ahead of time, give me the fast. I got your body on my mind, I want it bad. Who just the thought of you gets me so hot, so hot. Hey! Girl, you're the one I want to want me. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do. Gets me so high, so high. Oh, just the thought of you, oh, gets me so high, so high. Girl, you're the one I want to want me. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do. Hadde trodd dette i oktober at du slider inn som Jason Derulo og bare nailer det. Det var helt altså, for det første, du har et vesen man blir glad i på to sekunder, og så har du en stemme som helt uten å overdrive har gitt meg de største musikalske opplevelsene i denne sesongen. Tusen takk. Tusen takk. Du, Tore, er et så godt eksempel på hva som skjer når man gir unge mennesker støtte og support. Altså, en artist. Og din reise kommer ikke til å ende i dag, Idol, uansett. Dette er slutten på et kapittel, og det er begynnelsen på en reise. Tusen takk. Du, altså, Silje sier at det er det beste musikalsk hun har hørt er med deg. Hva betyr det? Det er helt vilt. Jeg setter utrolig stor pris på det. Så ja, nei, det er helt sjukt. Og hvis du helt kort skal si hvorfor folk skal stemme deg til topps i Idol, hva sier du da? Stem på meg fordi jeg har pågangsmot og er villig til å gi absolutt alt mulig for å nå mine mål. Så jeg håper at folk ser det. Yeah. Og hvis dere ser det, så sender dere tallet 2-26700. Ringer eller stemmer på TV2.no. Kan jeg få en slide, eller? Ja, en stor applaus til Tore! Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.